Velkommen til en vlogg. Ja, jeg vet ikke hvor mye jeg får filmet på skolen da. Vi skal på sånn, Sandsletta i Holmestrand. På sånn ekskursjon. Så jeg vet ikke hvor mye jeg får filmet der, men jeg skal prøve å få filmet så mye jeg kan. Ellers så skal jeg bare vlogge min vanlige dag, for det er veldig mange som har spurt om vlogs, og så har jeg ikke så veldig mye å gjøre, og da tenker jeg sånn, hvorfor ikke lage en vlogg, ikke sant? Follow my day. Ok, this is my outfit though. Denne genseren her er fra Champion, og så er buksa fra Junkyard, og sokkene er... Det snakker vi ikke om, ok. Skal du være med på vloggen? Mhm. Ja, si noe da. Når kommer det video av oss? Jeg vet ikke. Nei. Ok, nå har jeg kommet hjem fra skolen, eller fra den sandsletta da. Og justerer nett. Jeg fikk ikke filmet noe i det hele tatt, for at vi bare gikk tur, og hele tiden bare gikk tur, så det var ikke noe vits å filme det. Men nå er jeg i hvert fall hjemme fra skolen, og jeg vet ikke hva jeg skal finne på. For det er ikke noe spesielt varmt ute til å drive og sole og sånne ting. Og jeg tror jeg skal redigere litt. Jeg er veldig, veldig, veldig større fra treninga i går, så jeg tror ikke jeg skal trene noe i dag. Altså, jeg føler meg så slask når jeg ligger inne hele dagen. Men kanskje jeg skal begynne å pakke litt til syden, så jeg får lage en pakk med meg video før, så jeg får lagt ut før jeg drar. For jeg drar jo neste uke på torsdag. Tenkte kanskje vlogge litt på fredag, fordi da får jeg vite om jeg kommer opp i eksamen eller ikke. Muntlig. Håper selvfølgelig ikke, men man vet aldri. Ja. Heng med, ja. Jeg skal jo som sagt ha vlogguke da, når jeg skal til Spania. Så jeg skal vlogge hele uka. Og så skal jeg legge det ut uka etter, fordi jeg vil helst ikke sitte og redigere når jeg er nede i Spania. Da vil jeg kose meg, fordi vi er der så sjelden. Kose, kose. Åh, ikke den grunnen. Kom. Sånn. Klikke vinkel, jo. Ja, gå. Kom. Kom. Nå så skal jeg opp og hente kofferten min, og skal jeg begynne å finne frem litt klær som jeg skal ha med til syden, fordi Spania, jeg må begynne til Spania, ikke syden, for at syden er Spania for meg. Nei, Spania er syden for meg. Nå er jeg oppe på loftet mitt, det er dritskummelt her. Skal vi ta loft-tour? Ja, det er veldig creepy her. Her kommer man opp, mye drit her. Det er noen som bodde her før, skjønner du? Så ikke, altså ikke noe vi har bodd her, men litt sånn, før i familien min, det har vært... brukt, så her er det jo et rom med gammel seng og masse gamle bilder fra folk i familien min. Som dere ser så er det veldig gammelt da. Neste rom. Her er også et rom. Dette er kanskje ganske creepy det også. Masse gamle ting her. Det er jo masse fra oss her også da. Men ting vi ikke bruker mer og sånn. Ja, fortsatt gammelt. Der er forresten kofferten min. Her er det masse leker fra jeg var liten. Men her er kofferten. Så tar vi med den ned, og så... Så greia nå, at jeg har litt mye klær å velge mellom. Jeg skal være der i en uke, så jeg må ikke oppakke. Jeg tenkte å ta med det viktigste, liksom. Og så er det sånn, ja. Hva er det viktigste? Ok, vi kan begynne med det jeg er 100% sikker på at jeg skal ha med. Siden jeg skal lage en pakke med meg video, så bare går jeg kjapt igjennom. Jeg gidder ikke å holde det opp og vise hvor det er for og sånn. Så skal jeg nå ta med meg den her til syden, for at jeg synes det er veldig greit å ha en genser å reise i da, som er varm, fordi det er veldig kaldt på fly, synes jeg. Nå har jeg pakket litt. Jeg finner frem litt bikini og sånn, og så fant jeg ut, shit, det er bikini-truse jeg skulle ha bestilt. Jeg håper virkelig at hvis jeg bestiller den nå, at jeg får den liksom neste uke, fordi før torsdag, det burde gå da Nelly. Så jeg skal bestille noen brasiliansk truse, sånn brasiliansk. Så her er de to bikiniene jeg bestilte, eller det er ikke hele setta, det er bare truse jeg bestilte. Den er sånn, som går litt inn i rumpa, sånn at man ikke får sånn massiv, svær sånn truseskille. Kanskje jeg skal begynne å redigere. Klokka er jo bare 15.14.
Nei, 15.49. Men da er bare spørsmålet hva jeg skal filme, fordi jeg har ikke aning. Det som er veldig irriterende på sommeren når jeg bruker foundation er at det liksom legger seg veldig stygt på nesa etter hvert. Honey! Honey! Jeg er langt ifra ferdig, men dette er i hvert fall en god start. Det er jo fortsatt en uke til jeg reiser. Nå skal jeg hente noen is. Føler jeg fortjener det. Jeg har dritstart fra i går, og vi gikk 3 timers tur eller noe sånt. Vi glasen da. Hva ser du på nå? Beste isen. Klokka er 16:30. Ok, nå er klokka 17:30 faktisk, og jeg har nettopp filmet. Og jeg filmet i senga mi. Fordi jeg følte at jeg trengte et nytt sted å filme i dag, fordi jeg orket ikke det samme gamle sted. Så nå tenkte jeg å overføre filene og begynne å redigere på enten den eller den jeg filmet i går. Jeg burde egentlig kanskje tenke på snart å lage flere videoer, fordi når jeg skal til Spania så burde det komme i hvert fall 1 eller 2 videoer denne uka. Og jeg er veldig redd for at jeg ikke kommer til å greie det, så jeg skal i hvert fall filme mer på fredag kanskje. Jeg vet i hvert fall 1 eller 2 videoer til jeg skal lage, så jeg tror jeg kommer til å greie det fint, men jeg er bare så stresset, ikke sant? Men jeg burde ikke være det, fordi jeg skal nyte ferien, men det er ikke sånn at jeg må sitte og være redd for at folk ikke får en video, for det blir litt for dumt. Så, da skal jeg prøve å overføre filene og begynne å redigere, fordi... Og så tenkte jeg at jeg kan jo vlogge på fredag, for det er jo veldig mange som har lyst til å se litt mer personlige deler av meg, fordi jeg tenker jo ikke helt over at ikke alle følger meg på Snapchat, eller alle følger meg ikke på Periscope, og får ikke sett så mye av livet mitt. Så ja, jeg må... Jeg burde begynne å ha litt flere vlogger. Jeg vet ikke om denne vloggen i dag blir så veldig interessant, men dere får i hvert fall et innblikk i hvordan dagene mine er. De er ikke så veldig spennende, men sånn får det gå. Nå holder jeg på å redigere tekst til som skal være i videoen. Jeg redigerer jo med iMovie, som mange av dere vet, og den redigeringsmåten med denne teksten er så sykt ræva. Men jo, klokka er 9:30, og jeg tenker snart å lage søtpotet. Det er kanskje på tide. Jeg har ikke noe spesielt, for jeg skal på skolen i morgen 11:30, så jeg trenger ikke å legge meg sånn kjempetidlig i dag. Men det har ikke akkurat vært sånn veldig morsom vlogg. Ja, sånn får det bare gå noen ganger. Det er bedre å ha en vlogg enn ikke noe. Nå skal jeg som sagt bare redigere teksten, og så kanskje, jeg vet ikke om jeg gidder, men kanskje lage thumbnail på begge videoene. Ja, nå er jeg ferdig å redigere, og jeg er så støl. Honey, gud. Jeg glemte helt at jeg hadde tenkt å trene, så... Eller trene og trene, gjøre noen øvelser. Så da får jeg gjøre det, og så får dere følge med. Altså, jeg trener bare i det her, fordi... Jeg skal bare ligge på magen og sånn. Det var bare noen mageøvelser, og... This was hard. Og det var kjæringøvelser, da... Nå vet du at, ja. Så etter det jeg filmet, så gjorde jeg 2 runder med mange forskjellige repetisjoner av noen andre greier på YouTube. So if my abs is not burned now, I don't know. Nå tenkte jeg å gå ned og lage søtpotet chips. Det... Nå har jeg satt søtpoteten i ovnen, så nå tenkte jeg å ta meg
dusj, siden det er ikke så godt å lukte svette. Nå har jeg laget søtt på det tid. Og det er så godt. Og oppskriften kan dere finne på nettet, så ikke spør meg, for jeg bare gjør ting jeg ikke vet. Så nå tenkte jeg egentlig å spise det, se på Hannibal eller et eller annet sånt, og så legge meg. Så ja, det her blir dagens vlogg. Jeg håper dere likte den, og hvis dere liker vlogger, gi en thumbs up. Ja, eller fortell meg i kommentarfeltet. Så snakkes vi i neste vlogg. Ha det!